Mitt navn Odd-Geir Gitlestad. Det sikkert ikke alle som kjenner meg, for jeg jobber i Nowit Stavanger. Og jeg her for å snakke om consumer-driven contracts. Og så har jeg brukt under titlen Soap Done Right, som tydeligvis har skremt vekk en hel haug av publikum. For soap er noe som veldig få liker å jobbe med. Det er tungvint og veldig rigid. Så det er ikke noe folk liker. Så derfor er consumer-driven contracts har egentlig ingenting med soap å gjøre, men det oppnår noen av de samme målene som soap hadde. Så hva er problemet som consumer-driven contracts prøver å løse? Integrasjon mellom tjenester, det er vanskelig. Tjenester endrer seg, folk har forskjellige behov, du har mange konsumenter som skal gjøre forskjellige ting. Så det å integrere mange forskjellige systemer som utvikler seg over tid, det er vanskelig. For du har den fleksibilitet mot stabilitet dilemma hele tiden. Som konsument av et API, så lurer du fort på hvordan kan jeg bruke dette API her? Hva er inputen du forventer? Hva kommer jeg til å få tilbake igjen hvis jeg putter dette inn? Har den dokumentasjon på API-et ditt? Som konsument så har du veldig lyst på et rigid, stabilt, godt dokumentert API som gjør det du vil og ikke endrer seg, basically. Men som provider eller produsent av et API, så har du lyst til å innovere, du vil prøve nye ting, du vil gjerne utvikle det videre. Du har ikke egentlig peiling på hvilke endepunkter som blir brukt, og hvordan de blir brukt i API-et ditt. Så derfor vet du ikke helt hva du kan endre, når du kan endre det. Og du har litt sånne problemer. Soap var noe vi drev med på, egentlig på 90-tallet, i 2000-tall kanskje. Jeg har jobbet med det i 5 år i Lyse i Stavanger. 2 år som ansatt og 3 år i Nowit. Og det er en protokoll som er veldig, veldig rigid. Du har kontrakter som er lange, som et vondt år. Litt usikker på om jeg kan få vist en av de her. Skal vi se, hvis vi går over dit. Og så gjør vi sånn. Og så går vi over her. Så ser du eksempel på en soap-kontrakt. Denne beskriver et endepunkt. Det er et punkt hos PayPal, tror jeg. Der du har noe... Du begynner med noen definisjoner av noen felter og noen modeller nedover her. Så kommer du til omsider når vi er ferdige med det. Ganske langt ned. Fortsatt flere modeller. Så her kommer noen operasjoner som du kan drive med, som har noen input som du skal putte inn, og som forventer noe output. Og det er veldig vanskelig å få oversikt over. Veldig komplisert. Skal vi se om vi kan få den tilbake igjen. Nope. Da må vi over hit. Så det har jo helt klart et veldig klart definert API. Og da får du på en måte en påtvungen dokumentasjon av API-et ditt. Så det er veldig greit for konsumentene som skal bruke dette API-et. Det dumme er at det er veldig verbost. Det er faktisk vanskelig å lese den dokumentasjonen, selv om den da finnes. Og så har de laget på en måte en sånn løsning som er en global standard. Sånn er det vi gjør det, og det passer egentlig nesten ingen brukstilfeller, som jeg har funnet i hvert fall. Så begynte vi å bruke det som heter REST. Jeg har puttet det i sånn air quotes, for det er nesten ingen som faktisk bruker REST. Vi bruker JSON over HTTP. Men det som er fordelen med det, er at det er lett å bruke. De fleste som er webutviklere kan HTTP. JSON er ikke strikt i det hele tatt, så du kan på en måte lett endre på en modell uten at en kontrakt brekker på noen måte. Og det er veldig greit for, i alle fall for produsenten av API, at du kan bare legge på felter uten at det brekker noe som helst. Bakdelen er jo at folk gjør det, og så
endrer de på mer enn det de burde endre på, og så brekker det API-et til de som bruker det. Og det jo kjedelig. Og så det ikke alltid udokumentert, men i praksis så det veldig ofte udokumentert i hvert fall, for det ingenting i spekken, i den grad det går an å si det finnes en spekk, som tvinger deg til å dokumentere API-et ditt. Du kan bare ha endepunkter og si her, bruk det, send inn hva du vil og se hva du får tilbake igjen, for eksempel. Så det litt om. Så har vi consumer-driven contracts, som faller et sted imellom her. Det er stort sett brukt med restlignende tjenester og sånn, for å forbedre de problemene som med de type API-ene. Og det de som bruker API-et, ved å bruke consumer-driven contracts, så kan de som bruker API-et definere hvordan de bruker dette API-et. Du putter disse spesifikasjonene inn i en kontrakt, eller en pakt, eller et eller annet, kall det hva du vil. Og den kan sendes til den som lager API-et, provideren. Og så kan du bruke den for å sjekke om en endring for eksempel har brukt API-et. Fordi du vet hvordan konsumenten bruker det. Kommer tilbake til hvordan det gjøres. Men det tanken bak det da. At det konsumeren som definerer hvordan han bruker API-et. En annen ting når du har den kontrakten, som da typisk består av jeg kaller dette endepunktet med denne inputen og forventer å få dette tilbake, så kan du bruke den definisjonen i frontend-koden eller konsumentkoden som en mock for å kjøre testene dine der. For da har du allerede definert på en måte kallene ut og hva du forventer å få tilbake igjen. Så da kan du bruke den biten som en mock. Ja, det fordelen er jo da at når du har alle disse kontraktene fra forskjellige konsumenter, så får du dokumentert API-bruken. Altså ikke hvordan det skal brukes, men hvordan det faktisk blir brukt. Så dette løser ikke problemet med at du har du må fortsatt dokumentere API-et ditt. Men når folk til slutt har fått til å bruke det, så kan de da definere hvordan de bruker det. Og så kan du da ta disse kontraktene, og hvis du gjør en endring på backend, så kan du kjøre disse testene basert på disse kontraktene, og så vil det da feile forhåpentligvis da før du går ut i produksjon, hvis du gjør testing riktig. Så da har du flere måter du kan løse det på, men du finner i hvert fall ut at du har brukt noe. Så kan du velge å ignorere det hvis du vil, men det du får i hvert fall informasjonen tilgjengelig. Når det dette lar seg gjøre? For du kan ikke gjøre dette på alle API-er. Du må kontrollere både provideren og konsumenten. Det hadde ikke gitt mening at Google sine API-er, at de skulle bruke consumer-driven contracts, sånn at Gud og hvermann som bruker det kan definere. Sånn er det jeg bruker API-et mitt. Vennligst, kjør denne testen før dere endrer noe som helst. Det hadde blitt for mange tester å kjøre, og det hadde ikke helt virket. Altså, hvis noe brekker, hva skal du gjøre da? Skal du ikke endre API-et ditt, for det en kunde bruker det på en eller annen måte som du ikke har lyst til at de skal gjøre lenger? Det funker ikke. Så dette funker typisk in-house da, der du har kontroll på alt. Typisk en mikroservice-arkitektur. Og så må du da ha også en organisasjon på en måte der de som faktisk bruker API-ene har mulighet til å påvirke utviklingen av API-et. Sånn at hvis du har en alt for stor organisasjon, så er det ikke sikkert at dette fungerer veldig bra. Hvis du skal, for det er ikke nødvendig å vise at konsumentene er de som skal drive featurene fremover. Så det kommer litt an på organisasjonen og hvor moden den er på en måte. Og så står det small enough number of consumers per provider. Small enough, hva er det? Det er et sted mellom 1 og 1 million, tipper jeg. Men nøyaktig hvor det er vanskelig å si. Det må man nesten bare prøve på. Men det sier seg selv at har du for mange konsumenter, sånn som med eksempelet med Google, så vil jo ikke dette virke noe særlig.
Pact, det et system som vi bruker i universitetsforlaget, som en implementasjon av denne Consumer Driven Contracts-metodikken. Og Pact har... Det de egentlig gjør de en broker der du kan laste opp disse kontraktene, sånn at konsumentene kan definere sine kontrakter, laste de opp til Pact, og så kan providerne hente ned disse kontraktene derifra og kjøre testene sine. Og så har de en del tooling rundt den biten der da. Så skal vi se om vi får til dette her igjen. Show a Pact. Her en Pact. Og her ser du, dette er definisjonen av inputen fra klienten, eller dette er kallet som gjøres. Så her har du metode get skal brukes. Du skal kalle dette endepunktet med disse query-parametrene. Så kan du også legge til body, og du kan gjøre litt mer der. Du definerer basically kallet. Og så definerer du hva du forventer som svar. Her forventer vi status 200, så kan du definere hvilke header du forventer å få tilbake, og hvilke data du får tilbake. Og her kan det jo være litt vanskelig å definere tester som ikke er for strenge og ikke er for løse. Så du kan bruke eksakte strenger, du kan si her skal jeg bare ha typen string for eksempel, eller du kan ha her skal jeg ha en array. Du har en del fleksibilitet. Her kan du si jeg skal ha false, du kan også si jeg skal bare ha en boolean her, et fett hva slags type, om det er true eller false. Men du definerer dette i en sånn impact. Og så når alle laster da opp sine pakter til denne pact-brokeren, så får du automatisk og litt gratis også en sånn en dependency graph. Dette har jeg hentet fra Juridica på universitetsforlaget. Og det hjelper deg også til å se hvilke klienter er det faktisk som bruker endepunktet mitt. Og hvis du vil vite enda mer, så kan du klikke på en av de der, så går du inn og så får du se alle kontraktene som den klienten har med en gitt provider. Og så er det hva skjer... Nå har vi på en måte muligheten til å teste. Hvis du gjør en endring i backend eller hos provideren, så kan du kjøre disse testene, og så ser du at jeg brakk noe. Hva gjør du da? Da kan du velge å enten fikse det, altså implementere det på en annen måte, sånn at du ikke brekker API-et for konsumenten, hvis det lar seg gjøre. Eller du kan for så vidt også be konsumenten fikse eller endre, hvis du styrer begge. Eller du kan velge for eksempel å versjonere API-et ditt. Så det kommer da litt an på ja, hvordan organisasjonen og hvordan du gjør ting, basically. Men du har i hvert fall, det Consumer Driven Contracts gir deg er informasjonen om hvordan API-et brukes og når du har brekt det. Og det er veldig, veldig nyttig. Spesielt i en sånn Continuous Integration og Continuous Delivery Pipeline, så det er det vi gjør i universitetsforlaget, så kjører vi disse pektene som en del av pipelinen, og hvis det brekker, så må vi da ta et valg på hva vi skal gjøre. Vi hakker versjonering, for eksempel, stort sett, så vi fikser det i en av endene. Men det funker veldig greit, for det til å begynne med, når vi begynte, så hadde vi et par tre tjenester, og da kan man ha kontroll på alt, men etter hvert som dette vokser, og vi er bare, hvor mange er vi, 9 utviklere, cirka? Og allerede nå så er vi der at jeg klarer ikke å ha kontroll på når jeg endrer på en av tjenestene, hvem det er som bruker den og hva det brekker. Så jeg tenker meg, etter hvert som du vokser enda større, og skal drive med microservices, ha mange tjenester, så blir dette helt umulig å holde kontroll på uten en eller annen form for styring på dette. Det var egentlig det. Er det noen spørsmål? Hva? Nei? Nei, takk for meg.